Aksjekorta på bordet Erna Solberg, krever Arbeiderpartiets nestleder i kontrollkomiteen på Stortinget. Har lederen fra Høyre i samme komité den samme iveren? Og så skal vi snakke med en kommentator i Trondheim som mener Høyre-lederen trollbeiner. Peter Frølich fra Høyre. Mens du er leder i kontrollkomiteen, og mens granskingen av Erna Solbergs aksjehandler og din komité har vært på alles lepper den siste uka, så har du og komiteen vært i Colombia. Er det godt å være hjemme igjen? Ja, alt er godt å komme tilbake til Norge. Tilbake til den norske virkeligheten, og i dag klokka to så er det møte i kontrollkomiteen. Og Frode Jacobsen, først nestleder i kontrollkomiteen fra Arbeiderpartiet. Hva er det dere kommer til å kreve da? I dag så skal komiteen diskutere om disse habilitetssakene som vi har hatt gående i sommer, og spørsmål knyttet til det. Vi tror det er naturlig nå at komiteen ber tidligere statsminister Erna Solberg om å komme med en skriftlig redegjørelse til komiteen om de spørsmål som har versert nå i media siden hun la fram sin liste fredag for 10 dager siden. Så det viktigste for oss er at komiteen forhåpentligvis blir enig om å be om en sånn redegjørelse, for vi tror det er viktig at Erna Solberg nå også bidrar til å legge alle kort på bordet, for vi trenger å komme til bunns i disse spørsmålene knyttet til habilitet fra hennes periode som statsminister. Altså, dere skal be om en skriftlig redegjørelse, men det kan jo være så mangt som Erna Solberg da i utgangspunktet vil levere. Konkret, hva er det dere forventer, hva er det dere vil si at den redegjørelsen skal inneholde? Det skal vi diskutere i komiteen i dag, men vi tror det er særlig to forhold som det er viktig at blir undersøket der. Det ene handler om at vi trenger en oppdatert liste knyttet til Erna Solbergs ektemann sin kjøp av aksjer mens Erna Solberg var statsminister. Og det andre handler om at vi trenger å få tilgang til skriftligheten rundt hvordan disse habilitetsspørsmålene ble håndtert på statsministerkontor mens Erna Solberg var statsminister, og særlig spørsmål knyttet til hvordan dialogen mellom og korrespondansen mellom Erna Solberg sin ektemann og statsministerkontor mens Erna Solberg var statsminister knyttet til hans håndtering og aktiviteter på aksjemarkedet. Hvis vi ser på den første, altså den omfattende aksjehandelen, dere ber om at den lista skal være oppdatert, over 3600 handler. Altså skal det være med klokkeslett, handelen blir gjennomført, kursen som aksjen blir kjøpt eller solgt for, og sånn sett, og mengden som allerede står der for så vidt, som gjør at man kan sitte og finregne på alle handlene og gå etter dem. Er det det dere vil? Detaljer rundt dette kan vi eventuelt også komme tilbake til, men i offentligheten så har det vært reist spørsmål rundt kjøp- og salgstidspunkt og kurs blant annet, og det er informasjon som komiteen har fått oversendt fra utenriksministeren når det gjelder utenriksministerens kjøp av og hennes manns kjøp av aksjer, hvor den type informasjon er tilgjengelig, og som jeg jo har registrert at offentligheten mener er lett tilgjengelig og mulig å få tak i. Så jeg tror det er den type informasjon som er viktig å få på bordet. For det aller viktigste her vil jo være å få korta på bordet, slik at skal vi klare å gjenreise tilliten til politikken etter de rundene som har vært i sommer knyttet til habilitet, så må alle bidra til å få svar på de spørsmål som er. Og det håper jeg å regne med at også Erna Solberg vil være positiv til. Frølich, du hører kravet som kommer fra Arbeiderpartiet, altså å få en detaljert oppdatert liste på alle handlene. Er det noe du som leder i kontrollkomiteen kommer til å stille deg bak og be Erna Solberg levere det? Det er helt rimelig å be Erna Solberg levere en skriftlig redegjørelse til komiteen. Det er nøyaktig samme fremgangsmåte som vi har hatt ved inhabilitetssakene til Tonje Brenna, til Trettebergstuen, til Borten Moe og til Anniken Huitfeldt. Så jeg skal ikke ha noen problem med at vi ber om det. Det er helt rimelig og ryddig fra kontrollkomiteens side.
Men at man ber om en redegjørelse i seg selv, det er greit. Men vil du støtte også at man spesifiserer at kontrollkomiteen ønsker en detaljert, oppdatert liste over alle aksjehandlene? Det må man jo gjerne spørre om hvis man trenger det for arbeidet i komiteen. Og så er det jo helt opp til egentlig Sindre Finnes, som er den som eier den informasjonen, om han vil gi den ut eller ikke. Men man må gjerne spørre Erna Solberg om det er mulig å få tak i ekstra opplysninger, og så vil det være opp til hva hun svarer, om man får det til komiteen eller ikke. Men altså, man må gjerne spørre om det. Men nå leder du kontrollkomiteen. Mener du det er et fornuftig spørsmål å stille og be om det? Det kontrollkomiteen undersøker nå er om Erna Solberg har vært inhabil, og de fire tidligere nevnte statsrådene har vært inhabil i saker. Og så undersøker vi hvordan rutinene i regjeringsapparatet har vært. Da er det ikke all informasjon mellom himmel og jord som er nødvendig. Det kan være nok å vite at har du handlet for eksempel i derivater, som vi nå vet at Sindre Finnes har gjort, så er han antakelig inhabil i de selskapene som disse derivatene er knyttet opp mot. Hvorvidt de derivatene er handlet før eller etter lunsj, er ikke avgjørende for kontrollkomiteens arbeid, men det kan være avgjørende informasjon for offentligheten, og hvis det er partier i kontrollkomiteen som er spesielt opptatt av dette, så stiller vi oss ikke i veien for at de kan få stille de spørsmålene de vil. Men jeg mener at den ryddige måten å gå frem her er jo så først gi ordet til Erna Solberg om muligheten til å kunne redegjøre skriftlig, sånn som alle de fire tidligere statsrådene i de fire tidligere habilitetssakene har gjort, og så går vi videre med detaljspørsmål også inn mot høringen hvor Erna Solberg vil møte i november. Frølich sier det er ikke nødvendig å spørre om alt mellom himmel og jord, Jakobsen. Det er jeg naturligvis enig i. Men er det litt omfattende at dere skal be om så detaljert informasjon? Jeg tror ikke det. Det eneste som fungerer nå, det er full åpenhet. Og da tror jeg ikke redigerte lister over kjøp og salg av aksjer er et godt svar på det, og heller ikke at dette skal være opp til Sindre Finnes å vurdere. Det er Erna Solberg, som var statsminister i 8 år, som kan bidra til å skape full åpenhet rundt hvordan dette ble praktisert når hun var statsminister. Og da tror jeg det er nødvendig både for komiteen, men også for offentligheten, slik Frølich er inne på, at det blir informasjon som kommer til komiteen nå så raskt som mulig, slik at en del av de spørsmålene der kan avklares. Jeg synes vi skylder folket å bidra til åpenhet i vårt arbeid for å gjenreise tilliten til politikken, som har fått seg et skudd for baugen denne sommeren her. Har det vært svakheter rundt hvordan habiliteten har vært håndtert? Det har det sannsynligvis vært både under Erna Solberg og under dagens regjering. Og da trenger vi bedre rutiner og eventuelt nye regler, så skal vi sørge for at det blir laget og få det på plass, for det skylder vi også folket nå. Og dette kan kulminere i en stor åpen, altså en stor høring, da i starten av november. Og spør jeg, der inviterer jo dere de dere mener er relevante å ha inn. Hvem er det du og Arbeiderpartiet mener er riktig å invitere til den høringen knyttet til Erna Solberg-saken? Jeg tror det er viktig at vi i forbindelse med både hvordan komiteen håndterer dette nå, i forbindelse med skriftlige spørsmål til de statsrådene som har vært involvert, tidligere statsminister, eventuelt andre, at vi gjør ting på en ryddig måte. Vi er ikke i Arbeiderpartiet, vi vil ikke være opptatt av noe show og spektakel knyttet til en sånn høring heller. Vi skal diskutere med resten av komiteen hvem det er relevant å ha på en sånn høring, for at komiteen skal kunne få de svar vi trenger, for at vi skal gjenreise tilliten til. Har du noen tanke om det er relevant å invitere Sindre Finnes? Jeg har noen tanker om det, men de tankene holder jeg for meg selv. Ok, så du er ikke åpen der? Nei, på hvem komiteen skal ha på høring, det skal komiteen diskutere. Men dere har jo egne krav nå om hva Erna Solberg skal levere om store mengder data, også da knyttet til aksjehandelen til mannen, men om du mener mannen hennes bør stille i høring, i hvert fall bli invitert. Det kan du ikke si hva du mener om.
Nei, det er ting vi ønsker å diskutere med komiteen. Det, altså, det er Erna Solberg som var statsminister i 80 år. Det er Erna Solberg som må svare for hvordan habiliteten ble håndtert rundt i hennes regjering de 8 årene hun var statsminister. Det er hun som kan bidra til å svare på de spørsmål for hvordan statsministerens kontor og hun svarte på de spørsmål når hun var statsminister. Frølik, bør Sindre Finnes inviteres til høringen i november? Jeg tror som utgangspunkt at kontrollkomiteen må følge den norske tradisjonen og ikke bli en amerikansk kongress. Vi har ikke de samme hjemmelene og myndigheten til å kunne piske inn alle i det norske samfunnet til å møte i Stortinget. Vi har tradisjonelt sett forholdt oss til statsrådene, eventuelt avgåtte statsråder, og hvilket ansvar de har overfor Stortinget. Så det ville være et brudd med norsk tradisjon når vi begynte å hente inn ektefeller, uansett hvor skyldig de måtte være i feilsteg eller lignende. Det var et tydelig nei fra deg, Peter Frølich, og da sier jeg samtidig takk, og takk til deg, Frode Jacobsen.